Hei! Visste du at på Levanger så har vi en av de største musikkpedagogutdanningene i Norge? Studentene trives veldig godt, og nå må dere bli med inn og se hva vi holder på med. Velkommen inn! Jeg søkte Nord Universitet fordi jeg har lyst til å holde på med musikk. Jeg har lyst til å bli den beste musikeren jeg klarer å få til å bli. Hver uke så spiller vi konsert, en huskonsert. Man får bruke studio på campus til å spille inn. Også hvert år arrangeres det en festival som vi får lov til å spille på. Ja, jeg går da faglæremusikk her på Nord, og fant at det var rett valg etter å ha jobbet et år på barneskole som assistent. Fant at lærer, det er faktisk ikke så ille. Så da søkte jeg på Nord, basert på anbefalinger av kompiser. Og fant jo fort ut at det var midt i blinken, for jeg er jo veldig glad i musikk også, og glad i å spille musikk. En ting som appellerte til meg når jeg søkte, var at det virket som om utdanningen tilbydde bredde på flere områder. Jeg syntes det var en fordel å velge et litt mindre studiested, fordi jeg så for meg at det ville gi en bedre kontaktfølelse til lærere og til medstudenter. Noe som gjør det lettere å bli sett som elev. Jeg syns at Nord Universitet har vært flink på en balanse mellom mestring og utfordring. Du har kanskje noen spørsmål om opptaksprøven, og det kan jeg svare deg på nå. Den opptaksprøven er tredelt, består av en samtale, et prøvespill og teori- og gehørprøve. Og alt foregår digitalt som en videosamtale på nett. Ja, nå har dere sett en liten del av det vi holder på med. Hvis du vil vite mer, så gå inn på nord.no, og velkommen som søker.